Hei sånn, jeg står her med to luftavfuktere fra Arida. Den ene en trehullsversjon, og den andre en firehullsversjon. Og vi skal i denne videoen se på hva som forskjellen mellom de to konseptene. Før vi begynner på forskjellen mellom trehullsversjonen og firehullsversjonen av disse suksjonsavfukterne, så tar vi en rask gjennomgang av hvordan disse fungerer. Luft fra rommet som skal tørkes, trekkes inn her. Inni maskinen er det en tørkerotor, et sorpsjonselement, som fjerner fuktighet fra lufta. Den tørre lufta blåses ut her, tilbake til rommet igjen. Mens fuktigheten som tas ut ved hjelp av denne tørkerotoren, blåses ut av denne lille stussen, i en slange og ut av rommet. Det er kort fortalt hvordan en slik sorpsjonsmaskin fungerer. Så vil du jo da tenke som så at hvis noe av lufta herfra går ut gjennom denne stussen og blåses ut, da får du et lite undertrykk i rommet. Det er helt greit, men det finnes noen tilfeller hvor du ikke vil ha et slikt undertrykk. Da skal du se på denne maskinen her. Dette er i prinsippet samme maskin som den, men den har fire hull. Den har to hull på den siden her, og den har to hull på den siden her. De to store hullene, altså dette her, og dette her, det er der den lufta som skal tørkes går gjennom. Altså lufta fra rommet her går inn her, tørkes og blåses tilbake her. Da er det like mye luft som går inn der som kommer ut her. Så har vi den lufta som skal brukes til å tørke rotoren, altså den lufta som skal brukes til å ta fuktigheten ut av sorpsjonselementet og blåse fuktigheten ut av rommet. Det skjer gjennom disse to små stussene. Da suger den luft inn på den ene siden her, bruker den lufta til å ta til seg fuktigheten fra tørkerotoren, og sender fuktigheten ut her. Det vil si at da har du to luftstrømmer som er uavhengige av hverandre. På trehullsversjonen så tar man noe luft fra den prosesslufta som går gjennom her, til å tørke lufta. Her har man to luftstrømmer, en luft som skal tørkes, og en annen luftstrøm som brukes til å tørke. Da får man altså muligheten til å ha et trykknøytralt system. Da kan du sette denne luftavfukteren inn i et rom, så kan du bruke lufta som går gjennom her, som skal tørkes, så kan du suge fra utsiden den lufta som skal brukes til å tørke. Jeg skal vise dere på disse plansjene hvordan det blir i prinsippet. Her ser du da hvordan avfukteren står inne i et tett rom. Den ligger bak en plastfolie, fordi at dette er et sted man har hatt vannskade. Og så ser du at den suger luft til å tørke fra utsiden, og det er den samme lufta som går ut gjennom vinduet, sånn at fuktigheten blåses ut der. Den lufta som skal tørkes, den sirkulerer rundt og rundt og rundt inne i dette lille rommet, så det blir tørrere og tørrere og tørrere. Mens den lufta som da skal brukes til å fjerne fuktigheten, suges fra utsiden. Det gjør at inni dette lille rommet her, så er det nå trykknøytralt. Det blir ikke overtrykk, det blir ikke undertrykk. Så nå vet du forskjellen mellom disse to luftavfukterne. Dette er en Arida S25, som da altså er en trehullsversjon. Dette er en Arida S35, som er en firehullsversjon. I tillegg til å være en firehullsversjon, så har denne her også noe høyere tørkekapasitet. Den er også noe større. Og det er fordi at den krever litt mer utstyr for å kunne gjøre dette her. Her har du en vifte som lager luftstrømmen til begge prosessene. Her har du to vifter. En som da driver den lufta som skal tørkes, og en som driver den lufta som tørker. Så altså to vifter her, en vifte der. To forskjellige måter å gjøre det på, men i prinsippet det samme. Har du lyst til å vite mer om dette her, så kan jeg anbefale deg å gå inn på hjemmesiden vår, bedre-inneklima.no. Der finner du masse informasjon om luftavfuktere og hvordan du kan holde ting tørt. Takk for meg.